Ja, student. Vet du hva UiA Alumni er? Nei, faktisk ikke. Vet du hva UiA Alumni er? Nei. Vet du hva UiA Alumni er? Nei. Vet du hva UiA Alumni er? Nei. UiA Alumni er et nettverk for nåværende og tidligere studenter med Universitetet i Agder. Dette nettverket gir deg eksklusiv tilgang til rabatter, kurs, arrangementer og karriereveiledning. Har du et prosjekt du ønsker å gjennomføre, men er usikker på hvem du skal kontakte? UiA Alumni fikser det for deg. Fortell oss hva du trenger, så knytter vi kontakten mellom deg og en annen alum. Det er også UiA Alumni som arrangerer reunion for utgåtte kull, men de har ikke lov til å ta kontakt med deg, med mindre du er medlem. Tenk å gå glipp av det bare fordi at du ikke meldte deg inn. Du har ikke noe tab på det i hvert fall, siden det er gratis. Hva er det du skal gjøre nå? Meld meg inn i UiA Alumni. Og det burde du også.